Alltså, jeg lærte meg når jeg var liten at det, hvis man vil ha respekt av noen, så må man vise det respekt. Og de plattselskapene viser ingen respekt i det hele tatt, så de får ingen respekt av meg. Jeg driter fullstendig hvis jeg får respekt tilbake for de eller ikke. Jeg må si det, at ulovlig fildeling, det hater jeg som pesten. Det for det første er det ulovlig. For det andre ødelegger det oss som driver og investerer enten i stort og smått. Det ødelegger for store selskaper, små selskaper, store artister og små selskaper. Fildeling er det å dele en digital film over datanettverk. Hjem til stuene til folk. I dag er det bare et tastetrykk, og du kan i bunn og grunn overføre hvilken musikk de vil hjemmefra. Uvurderlig for oss i denne bransjen. Økt musikkinteresse. En slags industriell revolusjon da, på hvordan vi distribuerer kultur. Utnytte bandbredden på en optimal måte. Det neste skrittet for distribusjon av informasjon. På en måte kanskje det endelige skrittet for distribusjon av informasjon. Negativ siden. Det er like åpenbart det, antageligvis. Det er vanskelig å drive en restaurant hvis maten er gratis. Fildeling som teknologi er ikke ulovlig, men i dag brukes den i stor grad til å distribuere materiale ulovlig på nett. Ettersom teknologien har utviklet seg, har alle nå fått tilgang på innhold uten at de som sitter med rettighetene nødvendigvis får betalt. Underholdningsbransjen ser på dette som et stort problem og har kalkulert seg frem til tap i omsetningen. Dette har ført til en massiv debatt om den ulovlige fildelingen, noe som har endt opp i en skyttegravskrig. Den generasjonen som vokser opp nå har ikke noe forhold til å kjøpe CD-er. Slik at jeg skjønner veldig godt at folk gjør det. Og som jeg sier selv, jeg har lastet selv ned masse musikk som jeg aldri ville fått hørt på ellers. Så, men jeg håper at man finner løsninger som gjør at vi som lager musikken kan få litt tilbake. Da. For det er klart vi bruker jo fryktelig mye tid og penger på dette her. Og den dagen hvis det skulle komme dit at man at det ikke går rundt, så vil man jo gå glipp av mye fin musikk på den måten. Da. Mange bruker det jo som en slags sånn prøv før du kjøper argument på all musikk. Og den kan jeg jo godta til en viss grad. Jeg skjønner jo at folk har lyst til å høre etter om dette er noe de virkelig synes fortjener å kjøpes, men liker du gruppa, så kjøper du uansett. Ja, det er en sannhet med store modifikasjoner. Det viser undersøkelser. At det kom senest en engelsk undersøkelse som jeg fikk hvertfall for et par dager siden, som viser nå at de som vi anser som målgruppen er 15-25, da er det veldig mange som omtrent ikke kjøper. Og jeg tror ikke det er mange artister som ser på de som rapper musikken deres som kunder. Ja, jeg er da leder i IFPI Norge, som er en medlemsorganisasjon, eller en interesseorganisasjon for plateselskapene. Så vi har 15 plateselskaper nå som medlemmer, og deriblant de største, altså de fire store. For hvis du klarer stole på deg selv, så kan du få tilbake. Skulk skolen, les en bok i steden. Og hvis du ikke gidder, last ned filmen og se den. Leech masse, men ikke mer enn du sider. Og det gjelder ikke bare for torrent, skal jeg si dere videre. For oss så ligger penger litt her og litt der. At det kommer sånne små klumper med penger nå og da. Og mye av det er selvfølgelig konsert. Veldig mye av det er konsert. Katas Parlament er jo veldig stor grad et liveband. Og dessuten et band som blir spilt på radio. Så andre band har andre situasjoner, og man kan ikke nødvendigvis overføre vår virkelighet til alle band. Det kan være andre grunner, selvfølgelig. Det kan være hva som utgis, når, etc. Det kan være noen år så kan det være gode måneder med mye store utgivelser, neste år kan det være mindre. Men det er i all hovedsak fildelingen som gjør at platsalget går ned såpass mye ned. Eller musikksalget, sånn heter det. For å ta det først, da, det som er jo så bra med fildeling er at du kommer med en helt ny distribusjons
måte som gjør at distribusjonen ikke lenger egentlig koster penger, koster ikke plastikk, koster ikke transport, koster ikke arbeidstimer, men i stedet gjør det mulig å gi uendelig av kultur og filer generelt sett til alle mennesker som har internettilkobling. Og det som er det negative med det er selvfølgelig at den gamle modellen for hvordan du finansierer musikk, hvordan du finansierer film og andre ting som du har vanligvis solgt i en butikk, da, faller jo bort fordi du har alltid tatt det på distribusjonen. Du har tatt det sånn at når du lager en plate så får du ikke så mye penger. Når du tar med en plate ut i butikken og selger den til folk, så får du pengene dine. Så når du da kutter bort det leddet med å selge den til folk, så er det klart at da faller jo også bort den gamle inntektsmodellen. Da. Så det er et problem. Jeg mener det er løselig, det problemet. Og jeg mener det også er en av de eneste problemene med fildeling, at den gamle modellen for hvordan du har tjener penger på dette her faller bort. Platebransjen tar selvkritikk på at vi har vært for trege. Det vi må huske på er at platebransjen lager musikk og utgir musikk. Hva internettleverandører gjør, teleselskaper, produsenter av Macintosh og PC-er, det har ikke mye styring på. Og programvare og så videre. Så det er ikke bare, det blir feil å si at platebransjen har vært for treg. Vi har ikke hatt relevante plattformer å selge dette på en ordentlig måte på. Så det er en del andre, kan du si, utenforliggende type selskaper som også stopper opp denne her prosessen på det tidspunktet man skulle vært på hugget da. Men vi har tatt selvkritikk, men det er historie, så vi trenger ikke ta noe mer selvkritikk enn det vi har gjort, for nå er vi på plass, og da utvikles stadig nye løsninger. De tror jo vi bare distribuerer musikk, jo, som jo er kanskje det minst interessante vi gjør, eller minst viktige vi gjør. Og at man bare kan tjene pengene sine på andre, kan dere ikke bare begynne å spille konserter, eller selge merchandise, eller capser, eller buttons, eller hva det nå er. Men det folk glemmer, og det skjønner jeg også, for det er vanskelig å... Det skjønner man ikke før man ser det på innsida. Det er jo at Musikk-Norge er en næringskjede. Og musikkselskapene, eller plateselskapene, som du sier, er den eneste aktøren i den næringskjeden som investerer i nye karrierer og vedlikeholder eksisterende karrierer. Hvis man drar ut det kortet av korthuset, så ramler korthuset sammen. Man investerer jo ikke i det som ikke kan gå rundt, og dette er jo ikke en bransje som skal sko seg og nødvendigvis må tjene store summer, men man må jo få prosjektene til å gå rundt for at det skal satses. Og det er liksom det jeg synes er mest skummelt med utviklingen i musikkbransjen nå, det er at jeg ser vel ikke egentlig hvordan de skal... hvordan det skal være mulig å finansiere dyre plateinnspillinger da, om 10 år. Eller et eller annet. Og det synes jeg det er kanskje et problem. Jeg har utgitt Klovner i kamp, de fleste av produksjonene deres, og vi hadde en plate som solgte 35 000 eksemplarer, og kidsa sto i kø for å signere denne plata etter konsertene. Den fysiske kjøpte plata. Etter noen år, rundt 2002-2003 og sånt, så ga vi ut en ny plate. Da tredje plata kom ut, så var kritikkene strålende og alt lå til rette for at vi skulle få vårt liksom, store gjennombrudd. Men da stupte platesalget ganske mye, og vi merket at det kom flere på konserten enn noensinne. Og alle kunne låtene og alle sang med. De hadde fortsatt like mange spillejobber, men da stod de med brente CD-er. Da hadde de enten brent fra en original eller hentet på nett. Da gikk det opp et aldersvide lys på at nå er et slags... Ja, det var et slags sjokk-opplevelse. Til alle dere som er født her, og alle dere som er på besøk. Da folk kom liksom og ville ha signert brente CD-er, ble jeg kjempesinnet. Og prøvde å liksom, og flere ganger diskutert med folk, men det tok jo ikke så veldig lang tid før vi skjønte at dette er noe som har kommet for å bli. Og sånn som Metallica da, prøvde jo å gå til krig mot fildeling på nett, og ble jo sykt upopulære på grunn av det.
Folk brant jo Metallica-platene sine og... Så... den der stemplingen av folk som laster ned som... som kriminelle, den... den tror jeg ikke... den funker ikke, altså. Fra tidenes begynnelse har mennesker likt å høre på musikk. For artister er musikk mer enn en interesse. Det er en livsstil og et levebrød. For bare noen år siden kunne langt flere leve av at folk kjøpte musikken deres. Det var hovedhensyn, eller hensikten med den var nettopp informasjonsarbeid og holdningsarbeid. Det var derfor vi satte den i gang, og vi, det var jo for så vidt vi som tok initiativet til det, men vi fikk jo med alle på musikksiden. Fra de små, uavhengige, idealistiske selskapene, til de store, kommersielle, multinasjonale plattselskapene, til artistforbund, til, ja, det alle som involvert med norsk musikk i Norge. Og artistene også. Dette et musikkstudio på slutten av 90-tallet. Da brukte plateselskapene mye tid på artistene sine ved innspilling av nye album. Dette det samme musikkstudio i dag. Nå som flere og flere har begynt å laste ned musikk ulovlig, har platesalget gått ned. Det har ført til at plateselskapene ikke kan la artistene sine jobbe i studio like lenge som før. Hele kampanjen ble for min del en helt stor vits. Altså, vi har hjulpet å stemple en hel generasjon med den illustrasjonen de hadde da med disse menneskene som bodde i trange blokker og satt med svette i panna og store poser under øynene med ringer. Gudene vet hvorfor, de så ut som en gjeng med narkomaner eller ingen. Og det å fremstille folk som laster ned musikk som noen sånn svette og brusa mennesker, det var rett og slett et, det var skivebom. Synes jeg. Ja, de kjefter jo da. Bransjen veldig glad i å kjefte. Men det jo også litt sånn der en såret bjørn, altså, som løper rundt i skogen og som synes han har fått seg et skudd i bein, og så får han panikk, og så angriper han hva som helst som måtte komme i dens vei. Også de multinasjonale musikkselskapene enige om at de har en utfordring med dagens situasjon. Likevel tok det tid før de innså omfanget. Sånn som jeg oppfattet det veldig, veldig lenge, så var dette noe vi turte å snakke med hverandre om ja, på kveldstid. Men vi fortsatte så akkurat som før på dagtid. Og det skjønte jeg at det kunne ikke fortsette. Vi var i ferd med å miste generasjoner med musikkkjøpere. Ikke konsumenter, men kjøpere. Og at hvis vi lot det fortsette, og lot det gå for langt, så kommer vi til å få et alvorlig problem. Både artister og musikkselskaper og andre som jobber med norsk musikk i Norge. Så det litt sånn som hvis du alkoholiker, så liksom den prosessen med å erkjenne at du har et problem. Kanskje den mest smertefulle prosessen, men den må til, for hvis ikke så endrer du ikke adferd. Og jeg følte at vi var nødt til å endre adferd, og derfor var vi nødt til å gjøre noe. Samme for meg. Det jo ingen som har sluttet å laste ned film på grunn av Pirates and Kills Music. Det ikke sånn at liksom, uka etter så ble situasjonen mye dårligere på Pirate Bay. I morgen starter rettssaken mot de fire hovedmennene bak det svenske nettstedet Pirate Bay. The Pirate Bay er trukket for retten. Striden står om kopiering av film og musikk uten at brukerne trenger å betale en krone. Fyra personer mistenks for medhjelp til brott mot upphovsrettslagen via internett. The Pirate Bay et av verdens største fildelingsnettverk. Mars 2009 ble preget av rettssaken i Stockholm. Og i løpet av sommeren året før jobbet underholdningsbransjen og gründerne bak nettsiden med å forberede seg til en av tidenes største fildelingsrettsaker. I Europa så står vi for litt over halvparten av internettrafikk som finnes. Som genereres via Pirate Bay, det ikke vi som driver det, men fildelingen som skjer i Europa så det litt over halvparten. Og globalt så det 30% og sånt som av all internettrafikk som trafikk via Pirate Bay. Det i all hovedsak de store fiskene, de store opplasterne, de store nettverkene, åpne eller skjulte, og så fasilitatorene bak disse. Så vi jo selvfølgelig veldig spent på utviklingen i Pirate Bay-saken i Sverige, som skal opp sannsynligvis til høsten en gang. Så den ser vi frem til.
Ja, det är ju det, den här långa rasialhistorien. Lite över 2 år sedan så var ju Sverige då pressat av USA att de skulle göra något mot Pirate Bay. Och gjorde en razzia och tog alla datamaskiner våra. De menar att för att vi har torrentfiler på en harddisk så har vi haft möjlighet till att framtiden eventuellt kunde bryta upphovsrätten. Helt tätt. Och så menar de att vi genom att vi la folk lägga upp filer hos oss, alltså torrentfiler, och lasta hem de hjälpa till med att bryta upphovsrätten. Och där finns det ju klar lagstiftning i Sverige som säger att det är helt tillåt. Så på måte så har de prøvd att finna på två lovbrudd som inte egentligen finns för att pröva det rättssak. Som vi vet 100% säkert att vi kommer till att vinna. De syns eller vi är lite fräck och lite barnslig. Och det är väl det vi är kanske också. Men så tror jag att de kanske tänker efter hur vi kan se något sånt. Hur man inte bara är som alla andra. Hvis et selskap blir politianmeldt, så skulle det noen gå ut derfra og si at vi skal se inn i saken, vi skal se hva vi kan gjøre, vi tror ikke vi har gjort noe feil og bla bla bla. Men vi er veldig ærlige med hva vi synes og hva vi tenker. Så da sier vi sånn fordi at det trengs noen som er litt mer ærlig å stå frem med sine tanker om dette. I Norge har det ikke vært like mye fokus på ulovlig fildeling i rettsvesenet som i utlandet. Få har blitt dømt i fildelingssaker, og de fleste anmeldelser blir henlagt. Politiet har vist en, hva skal jeg si, egentlig null vilje til å følge opp disse sakene. Mange saker blir henlagt. Vi påklager alle henleggelser til statsadvokatembetet, som fortsatt henlegger. Så det klart at sånn rent politisk så dette et stort problem. For det betyr at en hel bransje som har fått lovbeskyttelse i henhold til åndsverksloven, der er det den beskyttelsen er illusorisk, fordi når noen bryter loven, så følger ikke politiet opp. Og det er en helt uholdbar situasjon. Jeg er advokat for Motion Picture Association, IFPI, og Norsk Videogramforening. Vi jobber med det å følge opp ulovlig fildeling i Norge. Loven er jo soleklar. Det er jo ikke noe særlig komplisert å forstå loven. Det er ulovlig å stjæle ting som ikke tildeles deg selv, og spre ting ut i det offentlige rom som ikke den som eier det har godkjent. Det er, så enkelt er det. Verre er det rett og slett ikke. Men det er vanskelig å håndheve den. Det er veldig lett å omgå den. Det er selvsagt veldig mange mennesker som ikke følger det regelverket. Det er problemet med det. Det ser ut som opphavsrettsloven eller åndsverksloven ikke er tilpasset dagens teknologi, og det er grunn til å stille spørsmålstegn ved om den er teknologinøytral, for eksempel. Det er også grunn til å stille spørsmålstegn med hvordan den eventuelt er et hinder for utviklingen av gode og brukerorienterte innholdstjenester som kan gi høy kvalitet for både rettighetshavere og for brukere av nye tjenester. IKT Norge er en interesseorganisasjon for IKT-næringen, det vil si internettleverandører, programvarehus, noen innholdsleverandører og så videre. Altså kort og godt alle typer selskaper som opererer med og innenfor informasjons- og kommunikasjonsteknologiområdet i Norge. Den 27. november 2006 fikk advokatfirmaet Simonsen konsesjon til å overvåke fildelingsnettverk av datatilsynet. Denne konsesjonen vakte stor oppsikt. Ja, det er en konsesjon, altså det som advokatfirmaet Simonsen gjør for oss er at de har en person som sitter og er veldig mye inne i en del av disse nettverkene. Både åpne og lukke det, følge med og også der registrerer en del opplysninger om hva som blir delt, når det blir delt, hvor mye, etc. Og vi sitter jo også der med informasjon om IP-adresser som det deles fra og deles til. Og den informasjonen har vi da fått konsesjon til å lagre og systematisere av datatilsynet. Ja, for oss var det et veldig vanskelig valg. For det første så konsulterte vi våre internasjonale søsterorganisasjoner. Vi så også spesielt i Sverige som allerede hadde akseptert denne form for aktivitet.
Og sånn sett så gikk vi veldig mange runder med oss selv. Samtidig så landet vi opp på det at hvis man har en markedsplass som dette er, hvor man får ta bytte av ulike typer materiale, uten at det nødvendigvis er penger involvert, og at det da kan påvises at det skjer omfattende ulovlig aktivitet, så er det urimelig å si det at rettighetshaveren ikke på noen som helst måte skal kunne ivareta sine rettigheter. Vi kan ikke holde på å hacke oss inn på steder og derved opptre ulovlig. Så det er hele grunnlaget for å drive med det å jage fildeledere er jo nettopp at du selv opptrer lovlig da. Vi mener at den konsesjonen ikke burde vært gitt. Vi mener at det ikke er formålstjenende at en privat aktør overvåker nettrafikken og har den rollen som de Simonsen nå har fått lov til å ha gjennom konsesjonen. Så enkelt som det. Vi fikk jo for noen måneder siden tilbake fra en del av internettleverandøren som reagerte på at dette advokatfirmaet hadde sendt for det første informasjon om IP-adresser, som for så vidt er legitim nok. Men de hadde også lagt ved et brev som de mente internettleverandøren skulle videreformidle, hvor man da erkjente nærmest de straffbare forholdene. Skulle sende dette tilbake til advokatfirma og love bot og bedring, og at man aldri skulle finne på noe slikt igjen, det er selvfølgelig etter Datatilsynets vurdering helt uakseptabelt, og det var noe vi også formidlet. Da har man en form for selvinkrementering, ikke sant? At man rett og slett påtar seg skyld, hvor det ikke nødvendigvis er påvist at du faktisk har det. Vi sa nei til å sende ut disse brevene. Det var helt uaktuelt. Det er jo ISP-en er jo de som er nærmest i kontakt med de som håper å si, driver med dette her. Både de som tilrettelegger, altså de som laster opp, og de som laster ned. Så er ISP-ene de som er nærmest i kontakt med kundene. Så er det da slik i alle land at man da prøver å bruke ISP-ene som en kanal for å komme i kontakt med kundene. Hvor vi beskriver da hva vi har funnet, hvilke IP-adresser det gjelder, og prøver å dokumentere at dette helt klart er ulovlig. Og så kan de da velge om de vil sende det videre eller ikke. Og der var det også, i startfasen så hadde vi en erklæring som lå ved, som da kunden skulle signere. Den ble svært dårlig mottatt, og det kan jeg i og for seg forstå, så da har vi sluttet med det. Skremsel, de skremmer mennesker. Det handler ikke om at de har rett eller feil, det handler om at de har de misbruker makt som de har fått på grunn av at de er utdannet jurister, og at folk tar disse ord for å være sannhet fordi at de respekterer dem. Men de viser veldig liten respekt for andre mennesker. Og det er det som er litt problemet, at vi har mennesker som sitter på makt og misbruker det helt enkelt. Nei, altså da ved at de signerer på det brevet, så tenker vi at da har de besluttet at dette slutter de med, og da går ikke vi noe videre på den IP-adressen, med mindre man på et senere tidspunkt finner ut at den IP-adressen da er at det foregår ulovlig virksomhet der igjen. Men det var ingen andre hensikter vi hadde med den erklæringen enn at det skulle være en erklæring på en måte som skulle være til hjelp for at vi skulle ha et statement på at de ville avslutte den virksomheten. Ingen andre baktanker. Jeg vil tro at du vil ha et litt større problem hvis du har blitt tatt i ettertid og har skrevet det på dette papiret fra før. Det går jo i teorien an å overvåke hva alle driver med. Og loggføre at nå hørte du på Britney Spears, da skal det gå så mye penger til Britney Spears. Det går an å loggføre at nå leste du CNN i 50 minutter. Da går det 50 minutter av penger fra din konto for 50 minutter inn på CNN sin konto. Det går an å loggføre alt sånt nå. Det er teknisk mulig, men det er jo privatlivmessig og politisk og sosialt og demokratisk et mareritt, for ikke å snakke om at det vil koste avsindelig mindre penger. Men hvis vi ser for eksempel til Frankrike, så har man jo til de grader tydeliggjort ansvaret til innehaver av internettabonnementet, og at vedkommende faktisk kan avstenges fra internett hvis det har vært alvorlige krenkelser, og det er jo en tilstand vi kanskje ikke ønsker i Norge.
I EU og kanskje spesielt i Frankrike så diskuteres det ulike løsninger om en som blir tatt for å ha lagt ut store samlinger ikke bare skal oppleve at den samlingen blir stengt og at det neste blir lukket, men at den personen som da har misbrukt nettet til den type ulovligheter blir utestengt fra å kunne ha internettabonnement for en kortere eller lengre periode. Det jeg har sagt om det at dersom dette forslaget kommer opp i EU-systemet, så må vi selvsagt også diskutere det i Norge. Vi mener det en helt feil fremgangsmåte. Det ble slutt på å bannlyse folk fra samfunnet i Norge i middelalderen, og det er ikke på tide å gjeninnføre den tradisjonen i det hele tatt. Internett en helt sentral del av dagens samfunn. Personvernet en av de største bekymringene, og det derfor vi også mener at hele fildelingsdebatten så utrolig viktig, for det handler om personvernet til alle egentlig i fremtiden. Det handler om å unngå, altså jeg tror fildelingsdebatten vi har nå handler om unngått overvåkningssamfunn, det handler om å beholde den rettssikkerheten vi har. Se hva Karsten fant. Om 5 minutter, gutter, så vi ferdig med hele øvelsen. Da det hjem. Mens for eksempel musikksalget har falt med omtrent 25% siden toppåret 2002 her i Norge, så har jo filmsalget gått opp med atskillig mer siden 2002 i pengesum. Og det klart at da må man stille spørsmål med, sitter folk her med en viss mengde penger som de bruker på kultur, og så har de brukt mindre på musikk i det siste og mer på film? For både film og musikk deles jo likt på fildelingsnettverk. Altså det verste ville jo vært hvis du laget en film som ingen gadd å hacke eller laste ned. Det jo ingen som har lyst til å se filmen din. Så sånn sett så kan man si at det positivt at det interesse, ja. Norsk filmbransje har i motsetning til musikkbransjen sett en kraftig økning i omsetningen siden år 2000. Familiefilmen Lange flate baller 1 og 2 solgte over 350 000 eksemplarer og toppet dermed DVD-salget i henholdsvis 2006 og 2008. Nei, jeg har aldri merket at et salg har blitt påvirket av fildeling. Vi har jo på den siste filmen vi gjorde nå, så er vi snart oppe i 300 000 solgte billetter. DVD-bransjen har vært et eventyr for filmbransjen. Der har de tjent massevis av penger på å selge DVD-er. Hvor da folk har vært villige til å kjøpe det samme tingene som de har hatt på VHS, da har de kjøpt om igjen på DVD. Og, så jeg synes ikke egentlig at DVD-produsentene har noe å klage over der. Samtidig ser vi også at filmbesøk, eller kinobesøk, da, fortsatt er ganske stort. Jeg tror at på lang sikt så vil nok film også gå ned, for jeg tror det enig med platebransjen at fildeling skader salget deres, for det såpass mye enklere. Men det helt klart at på kort sikt nå så finnes det ikke helt belegg for å si at fildeling hovedgrunnen til nedgangen. For det som er, altså, hvis det kommer til et sånt punkt at fildeling blir en ny idrettsgren, så vil billettsalget droppe dramatisk, og derfor må vi lære det som musikkbransjen har gjort i alle år, eller gjort feil i alle år. Vi prøver å skjøtte folk vekk, prøver å lage kjempevanskelige barrierer. Jeg snakket med folk. Det er enklere tilgjengelig. Det er mye mer tilgjengelig. En sånn en knapp du kan trykke på, så du kan få filmen med også en penge som ikke mer enn pølse i brød. Ja, absolutt. Det tror jeg, for jeg tror at det å prøve å stoppe det toget her, det tror jeg veldig vanskelig også. Da må du prøve å spille med. Jeg skal bare prøve å forhindre at iPhone din blir unlocked. Ja. Hva synes du om advokatens virkemidler for å ta fildeling? Jeg synes det drøyt. De bruker ganske grove virkemidler som tilnærmer seg utpressing. De håper å si leier inn medhjelpere som ikke engang har lov til å drive med utpressing av den typen de gjør. De drar det alt for langt i forhold til hva de burde ha lov til, eller kanskje har lov til i det hele tatt. Altså, advokater må jo gjøre jobben sin. Og det jo et lovverk her, og når man bryter loven, så skal de som har som jobb å rydde opp i det, de må gjøre jobben sin. Så jeg skjønner jo hvorfor man går til angrep på det også. Jeg tror ingen har feil eller ingen har rett i den sammenhengen her sånn. Det som å prøve å lave en lås til døra di, det, så finnes det alltid en tyv som klarer å bryte seg inn. Men du må jo prøve, du kan ikke la døra stå åpen.
evnen til å forstå, eller nei, evnen til å forstå vil jeg tro rimelig stor. Dette jo oppegående folk stort sett, som i hvert fall godt bevandret i teknologiens verden. Viljen til å forstå, det jo selvfølgelig lik null, og så mener de det samme om det vi på vegne av rettighetssamlene sier, selvfølgelig. Så jeg er enig med at de som driver med dette her, de synes jo vi bare noen latterlige personer. I hvert fall hvis man skal dømme fra bloggene. Men de ikke så interessant å lese, for det står så mye rart. For det de fleste misforstår med sånne antiprater, med advokater, med spesielt Espen Tøndel, det at de pleier å gå hardt ut imot han, uansett hva han gjør. Rett og slett fordi han det de liker å se på, altså det piratene liker å se på som en slags nemesis. Dette en person som har advokatomstilling, og dette jobben han gjør. Dette noe han tjener til livet stoppå på. Nei, men jeg tror de bare tøffe i tastaturet, så jeg har liksom ikke noe behov for oss. Ja, ikke mordtrusler da, men jeg har fått noen morsomme trusler, ja. Men det pleier å stoppe opp når jeg pleier da å levere fra meg telefonnummer og adressen min og spørre om jeg kan få det samme tilbake, og da pleier det å bli stille. Så jeg har ikke tatt det så veldig alvorlig, altså. Jeg tror, altså i prinsipp så tror jeg at lovverket relativt klart. Det snakk om å rett og slett forene disse ulike og motstridende interessene i et rimelig løsbart system. Fordi jeg tror det faktisk er legitime og veldig gode interesser som gjør seg gjeldende på i begge disse deler av skyttergravene. Så jeg tror at man hadde vært tjent med fra begge parters side komme litt opp av skyttergravene og rett og slett funnet frem til egnede løsninger. Det mange forslag til nye forretningsmodeller, men den endelige løsningen ikke enkel å forme. Nei, det finnes mange måter å ta seg betalt på. Det kan være reklamefinansiert, og det kan være stykkevis og delt per enhet, og det kan også være abonnementsvarianter eller såkalte all-you-can-eat-varianter. Men plateselskapene har aldri gått ut og sagt at nå skal vi starte en site som selger musikk. Altså, det jo alltid noen annen som gjør det, og så får de kjempe utrolig lenge for å få med seg plateselskapene. iTunes har jo fortsatt problemer med alle disse plateselskapene, at de ikke vil være med. Vi hopper jo av sånn helt plutselig en måned, så får ikke tilgang til noen musikk fra Warner, helt plutselig får ikke tilgang til noe fra Universal, da det jo... Så nå skal vi starte egne iTunes alle sammen, og det jo hele tiden den tingen som skjer. De sitter jo bare på makt over at de eier rettigheter. Det det eneste de gjør. De lager jo ingenting selv. Jeg har lyst til å si til folk som har vært gründere på ulovlige fildelingssteder, som driver og spekulerer i hvor serveren skal stå rundt omkring i verden på grunn av forskjellige lovverk. Jeg har lyst til å appellere til de og rett og slett slette alt, slutte med det. Kjøp musikk på en lovlig måte og ikke ødelegge en hel industri og masse for oss som driver med plater og jobber med våre artister. Den tid på en måte ferdig. Det ikke nødvendig lenger med alle disse systemene. Jeg føler at bransjen nå, etter denne prosessen vi har vært igjennom, som jeg igjen mener at den kampanjen vi har gjort har vært en sterk bidragsyter til, åpne og aggressive og offensive i forhold til å finne nye løsninger. Det føler jeg. Gi oss et bedre tilbud. Altså, iTunes et godt tilbud, men det fortsatt for dyrt. Si jeg skal 10 album, så koster det meg 800 kroner. Det for mye, rett og slett. Det ingen som har råd til det. Det holder ikke for en nettbutikk nå å være ganske bra. Å ha et ganske bra utvalg, å ha ganske lite DRM, og ha ganske billige priser. Man kan ikke kneble piratkopieringen, man kan ikke kriminalisere den og jage den, man må utkonkurrere den. Ved å gi folk bedre løsninger og bedre alternativ. Men vi mener på at man har funnet gode løsninger, for eksempel for å forfatte. Biblioteket også var ganske radikalt den gangen man startet biblioteket. Og enten man nå har en sånn avgiftsmodell, eller en sånn frivillig betalingsmodell, så kan man tenke seg at man har et system som gjør at du samler opp alle pengene i en pott, og så deles pengene ut fra potten. Akkurat sånn som du hadde med lydkassettfondet i sin tid. Men kjernen i dette her jo at innholdsleverandørene, altså hele rettighetshaverne, må tørre å begynne å satse på ny teknologi, ta i bruk den teknologien, sånn at de som skal forbruke kulturen og kjøpe musikken eller filmen eller hva det for noe, får tilgang på det sånn som de selv ønsker.
Vi har snakket om å lage et offentlig musikkbibliotek som skal være finansiert i stor grad gjennom statsbudsjettet. Fildelingsdebatten pågår ennå og har utviklet seg i løpet av det siste året. Den begynner nå å bevege seg inn på flere områder som stiller spørsmål ved blant annet personvern, opphavsrett og sensur. Det er vanskelig å si hvordan debatten vil utvikle seg, men den vil uten tvil få stor innvirkning på hvordan vi forholder oss til utveksling av informasjon og kultur i fremtiden. Så tror jeg også i fremtiden at vi kan se løsninger som ligner litt på det vi har på bibliotekområdet. At vi har kollektivt felles betalt opphavsrettighetshaverne for at de kan legge ut ting som da blir gratis for brukeren. Det er også en mulighet til det digitale samfunnet. Men alt det her kommer til å utvikle seg over tid, men prinsippet om at folk skal betale for arbeidet sitt, det er det utrolig viktig å holde fast på. Suckers never play me. Fuck you, Roberta from Spotify. The Hank Almighty, yeah, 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 yeah. Uro, uro, urospreder, urospreder. Vi har teknologi som har kommet for å bli. Skal vi utnytte den helt eller gå tilbake i tid? Alle mener det et problem, men ingen vil ta ansvar. Ingen vet noe sikkert, alle bare antar. Hank Almighty, ha, framtiden er vår. Kan ikke stoppe opp her, det kan jeg tro at du forstår. Platebransjen står på bakbeina, vikker ikke seg. Men vi trenger en forandring, så de kan bare stikke. Ikke, ey, ey. Vi vil leve av musikk og kanskje få litt spenn. Men leve mest for musikk og vi derfor få den frem. Begge sider taper hvis det ikke blir noe framgang. Er bare advokatene som tjener på stillstand. På tide med en virkelighetssjekk. Sjekk, lort på kaffen, for snart er den vekk. Vekk, folk har vært i skyttegraver og alt har vært whack. Legg ned våpen og nå ellers kommer Hank og Mari med tanks. Urospredere, spre låta her, låtspredere. Sprer uro, sprer det som er kunnskap, musikk, kunst. Filmdeling, kanskje mye vær for seg, men sammen kun fildeling. Ja, urospredere, spre låta her, låtspredere. Sprer uro, sprer det som er kunnskap, musikk, kunst. Kan du klippe til noen som er helt uenig med meg eller sånn da? Da kan du klippe til noen som er helt uenig med meg. En advokat, dette må vi slå hardt ned på. Forbereder deg på at nå spiller det så art for deg vel også sant at folk klapp kan gå for langt som urospredere. Folk har spredt kunst, film og musikk, kanskje spredt litt kunnskap på dikt med lite